Før du tror at jeg tenker kampen? Ah, ja, ok. Ja, nei, det ja, man har jo funnet fram, men jeg har lagt opp til å pakke det et vinterkjøret. Kamera på, eller? Ja, ja, det er det. Det er på... Hæ? Det er kablene i. Ja. Kablene i, sier du synes du? Trykker rekord, så er den... Ja, den er på rekord nå. Ja. Er du ferdig, eller? Ja, jeg skal inn og dusje og jobbe litt og se litt på junior, tenkte jeg. Skal du bli lenger, eller? Ja, akkurat sett de er ferdige nå. Kanskje litt på junior. Hvor gikk det med en doktor? Det ble vel 8 igjen, eller? Skulle bare mangle, egentlig. Ja. Er det du som har fått ansvar av kameraman, Kjøsli? Ja. Herlig. Det går greit med kroppen. Mhm. Kneet er... Jeg har ikke noe smerter i den nå lenger når jeg går og sånt, så... Ikke verst. Ja. Når... Når er du klar til å begynne å trene? Jeg tenker kanskje å begynne smått, kanskje neste uke. Bare med noe drivling eller noe sånt. Men jeg kan ikke være med på kontaktdel før 3 måneder. Ja, ok. 3 måneder, ja, ok. Ja, altså. Fordi det er hvis jeg får, se faller og vrir knelen, og så blir alt ødelagt inn der. Ja, skjønner. Ja. Viktig det, altså. Ikke det blir helt gjerne. Ja. Er det trykk rekord, har du hørt det? Ja, jeg har hørt det. Du sjekker om koblingen her, egentlig. En kobling av det. Fint, du? Ja, nei, ordentlig. Fint, du? Utstyr er det vårt, eller? Tenk om det plutselig kommer, da. Er det filmkluet? Ja. Hva føler du synd å sitte et tag i kameraet seg liv? Hva nevner jeg? Jeg har begynt på en halv måte. Det er bare stor shit klokka hele den alene, og det er bare sånn at vi filmer oss. Det er live film, da. Hæ? Jeg tror vi faktisk shit klokka samtlige spillere på banen. Samtlige. Per nå.
Hele kroppen. Ta en til her. Herregud. Nå dyster jeg. Stein kanskje merker det, det er død, da. Nei, vet du, han har live feed, han ser på akkurat det jeg gjør. Hallo, ikke da, Stein ser på akkurat det jeg gjør. Sånn. Slutt. Du kan filme banen, ikke... Trikken kommer til å zoome på trikken. Da var det ikke noe for deg. Jeg husker at det ble zoomet i poppa. Det var ikke gøy. Kjør da, kjør da. Jeg liker ikke den vinkelen. Går det? Går det? Det er mange du lener i stedet, eller hva? 1, 2, 3. Er det bra nok zoom, eller gutter? 4 renere, ut av 11 stykker. Nei, 5. 1, 2, 3, 4. Faen, du burde egentlig bare lagt den inn i mål, og sånn dyttet den inn i kroppen din. Bare rullet den. Nei, kan ikke det, gutter, det er disrespect. Nei, og vi, sånn. Det dommeren, han stod, det Fabian uttannet, liksom, så gikk han sånn. Vi gjorde hver kopper. Nei. Jo, han gjorde det. For han skal ikke skrive på så, Fabian er sånn koking, koking, du. Fibi, Fabian er sånn koking. Koki, faen. Jeg zoomer opp bildet. Nei, jeg kunne ikke gjøre det. Høytaleren var litt i veien. Høytaleren? Ja, jeg vet det. Jeg hadde litt sånn kjipt fangtatt før. Jeg er litt kald på hendene. Du kunne liksom anbefalt det i en sånn starter kit. Er du kald på hendene? Jeg er ikke kald på hendene. Jeg kom til det når jeg spilte av faen. Det er jævlig kaldt nå. Det må jeg så. For en gang så jeg snakket med Stig. Ja, det er jo spørsmålet PGA Tour når du vinner meg, det jeg vil si. Nå zoomer jeg på. Altså, det der får du aldri med deg. Nei. Det er det største problemet. Og du kan ha den der, eller? Det er bare farlig en inn nå. Nei, lol. Men sier du den ikke? Så tunig. Lødde, vi blir med å ta trikken klokken 22.00 eller noe sånt. Nei, mamma er en 4.00. Men jeg er sikker på at vi ikke vil ta den 22.00. Sånn da, han var revan redd med den. Stille! Sjekk ut, han har vært somle. Felix. Felix hvem? Skal jeg bare... Felix er han blitt... Er Felix Batt? Det er Facebook da, men... Batt har blitt bandet, men han har vært som en julepart. Hæ? Vent da, filmer jeg som ballen nå, eller? Ja, det gjør du. Ja, men burde jeg filme ballen der? Åh, Seb. Åh, burde jeg filme ballen? Hva er Seb god i dag? Seb er god stopper. Stopper? Ja. Åh, jeg, men... Det er ikke en spitsberg, da. Nei, du drar alt andre mann, du. Nå er jeg oppsett med... Birdbag! Hvor? En dag, du. Så vi kan da bli enda mer en bolse også her. Ja, for det blir blåst opp litt, så det er sånn at jeg slipper sånn. Hei, hei, bra. Ja. Jeg hadde sørt å snakke så lyst. Hva er det da? Ja, det går ikke. Jeg prøver å ha kamera med meg. Tror du om drømmer? Men det er det for live. Så er det en syk å ringe politiet nå. This is... Analysen kan ikke høre sånn at jeg truller alle. Nei, det er bare... Kan kamera man få litt plass, eller kan jeg se det egentlig? Du er min slag. Det er viktig. Nikke, du skal ikke se sånn hele kroppen opp her. Jeg har egentlig tenkt til det. Jo, det er sånn dealen til meg og Nicky. Klokken 10. Det var egentlig dealen vår. Men du har egentlig giddet å komme på de tre forrige kampene. Det glede jeg hadde først, så var det... Ja, men først så var det USA, så da kunne jeg hvertfall ikke. Du kunne jo egentlig det. Og så var det et eller annet annet, jeg var syk eller noe, så var det sykehuset. Så... Du var faen ikke på sykehuset, du var hjemme fordi du hadde krykket, kunne ikke komme dårlig, sånn. Åja. Nei, men det var ikke den uken jeg hadde sykehuset på sykehuset. Du skulle skjønne hva krykken er for det, så det kan gå. Nå kommer jeg og ser det litt. Ja, da blir ikke det ubehagelig å stå litt sånn på den ene her og bare... Hva er det jeg skal filme nå? Hva sånn, ja. Jeg har fått opplæring nå. Hva er det du skal filme? Har du fått opplæring i filming? Ja. Du måtte jo det, jeg fikk også det. Ja, da tar jeg ikke av, liksom. Åh, bakrom, bare. Ja, fikk. Fikk du det. Åh... Jinn!
Sjekker din. Hva roper han? Din. Har Bjørn farget håret? Nei, han har tatt deg. Du trodde ikke han hadde naturlig svart med det så gult øverst? Nei, men du skjønte hvis du var med det, han måtte liksom... Ja, han har faktisk satt igjen. Vi må begynne å heie på Bjørn hvis han kommer nærme her. Kan alle vi bare spleise på Bjørn kan farge håret sitt igjen, men jeg fikk ukebetalt å se på helt svart. Han sier ikke. Han gidder ikke å betale for det. Det var det. Vi zoomer på Bjørn, sånn at alle får bevegelsen hans. Hele kampen bare handler om Bjørn. Det var sånn Bjørn-analyse i stedet for kampen. Det er smart. Borte da. Sikkert det er at jeg ikke kan se på kampen, jeg ser på den lille skjermen her. Lattes. Ligger steinet etter den treningen med de barna, på sånn onsdag, så regnet det jævlig. Skru. Nei. Gleder deg til universitetet i morgen, synes vi. Ja, jeg vurderte å ta med det diktet ned og begynne å analysere sånn. Hva er det det heter egentlig? Faen, hvor gammel er han fyren her da? 23? 30 år. Lol, så kjul. Oi, oi. Wow. Jeg synes du husker den gamle spissen til henne min. Gå lær sånn. Ikke broren din tok nesten da. Pæp, spiller broren. Hva er det broren din som er juniorkeeper? Hun føler du så dårlig fotball når han spiller på juniorlaget. Hvor har genet kommet fra? Liksom. Spiller Bjørn? Spiller Thor Brekk? Han gjør ikke det. Bra, Bjørn! Han gjør egentlig det. Nei. Det er Bjørn som er Brekk. Nå bommer jeg. Jo, fordi han der bare trakk inn. Se, han er inn. Han er ikke det, han er Brekk. Nei, han der bare trakk ut med det. Nei, men tell da. Sikker du det? Tror du at du har denne kameramannen med meg? Men se da, han er jo Beck. Ok, han er jo Beck. Jeg tror på deg. Nå, det var derfor han så inn på kornet. Jeg tror det var offentlig. Nei, han er fin. Han er spiss. Han er litt Beck. Han er litt avstånd. Han er ikke på 4G. Bort. Jeg må dra. Nei, jeg må bli her. Jeg skal bli her hele kampen. Nei, Fabian, du blir med. Jeg blir. Nei? Hva er jeg stå med? Finn ikke hva jeg har. Greit, han er så ufang. Nei, nei, gjør det. Hvis ikke han er ikke. Men han bare sitter med Facebook og jævlig bare. Han hører ofte og snakker sammen. Da vi mister Ludda Malen fallet. Hæ? Da Ludda Big Malen. Her da? Her har vi gjort det med liksom. Hæ? Ja. Han skal fisse. Nå! Hvorfor var det så bra nivå? Han var det høyere nå. Kunne skaffe oss 3-2. Jeg er så ikke stolt til at hun tester på valgfag, så klarer det triks til 50 på første år. Rønda, du? Ja. Wow! 50 på første år. Vi har en sviggen 6 på første år. Så fikk jeg så sviggen sånn 48. Ingen i henne kan trikse. Han var så, å shit, det var en ny rekord enn det når han kom til 48. Der er byen. Jeg sitter resten bare. Ta gyr nå. Se, håret hans hopper i hånden der. Bra hopp. Nydelig spenst. Fikkert ballball. Herregud, han hopper ut. Det fikk ikke jeg med meg siden jeg var så kaffe. Wow. Det er bare blink filmer. Jeg bare drar dem sånn. Kan du filme det? Men ta litt kuller. Jeg trenger at du overtar litt. Hvorfor det? Jeg trenger fulle filmer. Fulle? Nei. Er det så kaldt? Ja. Det er ganske kaldt å stå sånn. Ja, forrige gang var det faktisk varmt, så da var det ikke nede. Skårte du? To. Sykt dårlig. Hvor mange mål har du på andre enda? Seks. Toppskåret, vet du. Jeg skal faen meg bli på fulle. Vi følger med på kampen. Det er kanskje irriterende å stå i den analysen, så henger ikke kameraet med dere ballene. Ja. Men du må se her, sånn. Det hjelper ikke bare å se der. Du må... Hvis du ser på ruta nå, så ser du alltid når folk er inne i ball. Hvis du står og ser der, så vet du ikke hvor ball er på kameraet. Du skal ha flest mulig folk inne i kameraet hele tiden. Skjønner du det? Ja. Vi vil også se foran ball, mest mulig. Du må se her. Det hjelper ikke bare å stå med hånda på kameraet og så se på kampen. Det går ikke. Fint? Ja. Kamera. Hold it back.
fra månsmålet allerede. Jeg fikk ikke varmet ordentlig da. Skulle jeg zoome litt? Jeg ville ha håndskyld. Nei, ikke dine klener som har vært håndskyld. Jeg skulle et lånt engang, hendene ble sånn 10 ganger større var det lånt. Jeg husker du lånt, så ble det 10 ganger kulere. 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 Se den kampen der borte. Det känns som en träning. Jeg ser det jo, jeg kjenner jo faen hans. Ser du? Han ser som en tråd her. Hva er det? Han gir meg dommen. Det er dårlig gjort meg. Kommer pinspil. Kommer pinspil. Kan vi se alle egne bilder her nå? Ja. Da kan vi zoome litt. Ok. Hvor er ballen? Hvor er ballen? Ballen er oppe den så smart her. Så lenge du har alle inne i bilderammet, okay. Så kan du zoome litt. Greit. Ja. Du må både holde en finger på zoomen og en på... Skjer... Ja. Dynamisk. Uansett, jeg skal ha mobilinternett, så skal jeg skrive e-mail, så jeg får litt kontakt. Ok, ja, det greit. Så må du ha det. Så sitter vi på en tid med Juni, og vi er med. Trener vekk med det, så trener vi på fast ut med det. Resten av mandaget. Og så har vi mandaget kommet med det. Ok? Og hansker altså. Ja. Så du har 5 timer skrivet i morgen? 4. Ja. Hva er det på onsdag? Nei, kanskje det. Det er 5. Ok. Så vi begynner 8.30 og bare 5.30. Ja. Det er 5. Nå så liker jeg å snakke om en oppgave den første halvtimen. Jeg skjønner ikke mye med det. Snakke om oppgaven den første halvtimen. Jeg skjønner ikke mye med det. Du vet hva oppgaven er nå. Hæ? Du vet ikke hva oppgaven er. Eller har du fått vite det? Nei, men i første halvtimen... Det første er diktet. Diktet? Ja, om jordbær og jinter. Alf Prøysen. Har du fått det sulthefte? Ja. Ja, det der inne der. Er det dikt, vi skal diktanalyse. Og så er det... Fordi Flåskjæren hadde med den teksten. Ja, på tentamen? Ja, han, det er ganske lurt da. Ja, fordi han hadde skrevet den sånn hjemme. Han hadde skrevet analyse av den novellen. Ja. Han visste ikke om oppgaven. Han hadde bare tatt tilfeldig av den novellen. Så hadde han med hele novellen sin på prøven. Ja, og så blir det fortelling. Hæ? Og skal man skrive en fortelling? Han blir jo skrevet novelle da. Sånn, da er det er forskjell på fortelling av novelle. Kort tidsrom på personer. Det er bare i ett miljø. Nei, men de tar den novelle, fordi da kan de ha flere kriterier eller sånt. De tar bare fortelling. Fortellene kan man liksom skrive om hva man vil. Zoom eller noe? Ja. Ja,
Skjønner på at andre bruker det med en gang. Sjukk. Ja, jeg lurte på når jeg måtte være her. Oi, fekk. Fekk, fekk, fekk. Ja, mange ting. Hvem som spiller? Har du snakket mine Kim Jong Un i gruppen vår? Hæ? Har du snakket mine Kim? Kim Jong Un? Wow. Men vi må bare bli benka på andre dager. Fuck that, gutt. Straf. Nå ser vi litt stilleskrivet straf. Hvem da? Fabian. Skal vi ta den straf? Ja. Ja, det kul. Åh, skal jeg tegne sånt? Nei. Nei. Idiot. Aha, idiot. Det bør vi nå, eller? Det kommer på trening, man. Helvete, kanskje. Det er ikke sånn, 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 det er ikke sånn. Bare møte opp, du. Kysler, god bedring. Takk. Det er ikke matmaten. Det er jeg jo. Nå er det ikke sånn tilbake, ikke sant? Strangle.